kan ikke komme fra at Alexander Dale Oen er gullkandidaten. Alle regner med at Kosuke Kitayama er hans verste og argeste motstander. Han er helt på høyde med Kitayama, og er vel kanskje først opp til vending. Ja da, han er det! Han er bare to tider bak verdensrekorden til Brennan Hansen. Men så hadde han ikke en toppvending. Kitayama er litt foran. Han kommer, Alexander! Han er veldig rask, men han er litt for sent ute! Bli gammel. Ja, ja. Tiden går fort. Jeg er veldig ganske sta. Og jeg prøver i hvert fall å være veldig utadvendt. Ekstremt aktiv. Jeg greier ikke å sitte i ro. Forferdelig dårlig taper, egentlig. Mine foreldre spurte om jeg ikke ville begynne. Og jeg sa, ok, greit nok. Og begynte å sitte på fotball og... Det hadde vært baller på seg, egentlig. Jeg har jo levd under konkurransepress hele livet. De som har vært med helt på begynnelsen, det er for foreldrene mine og broren min. Det er de som har, spesielt broren min, har vært med å pushe meg lenge. Selvfølgelig treneren min har alltid vært med også. Det er liksom, det er veldig mange som står bak i prestasjonen. Det er ikke bedre enn meg selv, liksom. Så de skal alle ære. Hvis de har gjort god nok jobb og har sett personlig rekord, så må jeg være fornøyd. Det kan ikke gjøre så mye med de andre. Sånn medalje, den blir realisert kanskje etter du er ferdig, da. Alt kan være mitt forbilde, egentlig. Det handler bare om å gjøre noe som veldig få andre tror er mulig. Motivasjonen er selvfølgelig fra andre som du ser deg ned samme arbeid som meg. Alle blir påvirket til slutt av det som er rundt seg. Jeg føler meg ikke som noen forbilde. Jeg føler meg bare som meg selv. Så jeg tenker ikke over det, egentlig. Så prøver jeg selvfølgelig å oppleve nye ting og ja, oppleve ting som jeg ikke kunne ha gjort tidligere. Da. Jeg fikk tilbudet fra Norges kreative folkeskole om jeg ikke ville begynne her, og så er jeg veldig fornøyd så langt. Her så litt lettere å kombinere det med andre ting. Det driver på med svømming, så planer jeg et år i forveien, men nå så lever jeg bare i nuet. Jeg har strekt meg så lenge at jeg nyter faktisk da å være litt nonchalant.